Første punkt er lønnsomheten. Den må du ha kontroll på i løpet av hele året, egentlig. Men når du får årsregnskapet ditt, så kan du se på resultatet ditt. Og det er jo inntektene minus kostnadene dine. Eller så kan du også måle nettoresultatet ditt mot egenkapitalen. Da får du også en fin måling av lønnsomheten din. Punkt to er dekningsbidrag. Og det sier noe om lønnsomheten din på salg av vare eller tjeneste. Og det får du ved å ta salget minus variable kostnadene. Da får du det som er igjen da, er det du har til å betale faste kostnadene dine og eventuell resultat. Punkt nummer tre er likviditetsgrad. Og det forteller noe om selskapets evne til å betale ned kortsiktig gjeld. Og den får du egentlig lettest ved å ta omløpsmidlene, som er da det du har i banken, det du har av likvide som du har lett tilgjengelig, delt på kortsiktig gjeld. Da har du likviditetsgraden din. Hvis du har en likviditetsgrad på 1 eller høyere enn det, så ser det bra ut. Men hvis den er lavere enn det, så kan det være en varsellampe. Punkt nummer 4 er gjeldsgrad. Og gjeldsgraden forteller noe om forholdet mellom gjeld og egenkapitalen i selskapet. Og det tallet får du ved å dele på gjeld med egenkapitalen din. Men du vil helst at tallet skal være under 2. Desto lavere tallet ditt er på gjeldsgraden, jo mer solid er selskapet ditt. Og så er det en tommelfingerregel på at den bør være lavere enn 2. Da ser det greit ut.